Dschungelgängen, Dschungelgängen, Dschungelgängen. Nei, men heisan! Hallo! Du på en liten ferie, så innspillingsforholdet litt annerledes enn de pleier. Kommer til å være i et par videoer, tenker jeg. Vi får se hvor mange det blir. Ok! Dschungelgängen. Fransk animasjonsfilm om en gjeng jungeldyr. Ja, ok, så etter at jeg hadde sett den her, så googlet jeg den. Og det viser seg at det her egentlig en serie, en barneserie, som også har et par slags filmer som jeg laget før. Det visste ikke jeg når jeg så den, så anmeldelsen deretter. Sorry hvis det blåser litt i mikken, det fordi at jeg ute. Oh. Ja. Jungelgjengen må beskytte jungelen mot den slemme Igor, som vil utslette hele jungelen. Jungelgjengen liksom noen helter da, som har tatt over etter mesterne, som var de gamle heltene som beskyttet jungelen. Jeg redd den anmeldelsen ikke kommer til å bli så veldig positiv, så da begynner jeg bare med det positive. Det tekniske, det visuelle, animasjonen, filmatisk, ser filmen ganske så ålreit ut, altså. Til tider en sånn dus, behagelig fargebruk, aldri sånn ubehagelig skarpt som noen animasjonsfilmer får. Oh, nå kommer det litt ekstra vind. Sorry! Sånn passe fine karaktermodeller. Designen ikke supersøt, men jevnt over ganske fin. Animasjonen synes jeg også de har fått det veldig bra. Det ikke noe å utsette på animasjonen her. Og de utnytter også det faktum at alt her modellert i 3D, så de bruker kamera mye. Ja, sprek kameraføring. I hvert fall mye bevegelse, en del kule kameravinkler, bruk av zoom, fokus. De har fått inn en del sånn som gjør at det i hvert fall ganske spennende visuelt å se på da. Så langt så det jo bra. Men så kommer vi til problemet, som pretty much alt annet. Dessverre så det noe veldig uinteressant og uengasjerende over den filmen her. Allerede helt i starten når de prater om mesterne og han der slemme koalaen Igor som vil hevne seg, dukker opp og ble litt sånn, hva skjer? Hva det her for noe? Og hvorfor skal jeg bry meg? Det tok litt tid før jeg skjønte hva som foregikk i det hele tatt egentlig. Historien kjedelig og veldig uinspirert. Skurkekarakteren utrolig kjedelig og uinspirert, og du bare, hva? Liksom sånn, har de bare, koala? Ja, det blir det. Det virker veldig sånn. Nå vet ikke jeg noen ting om det gamle eller eldre, men på meg nå så virket det som at det var veldig sånn, ja, finne på 5 minutter liksom. Jeg merker jo nå, når jeg tenker tilbake på det, at jeg har litt medfølelse og omsorg eller omtanke for det som hovedkarakteren her. En pingvin som tror at den tiger og maler seg med striper og sånn. Jeg skjønner at det kan være en greie, men det var liksom stort sett det eneste som brydde meg noe særlig om. Utover det så sitter jeg liksom igjen med ingenting egentlig. Jeg kan ikke huske at jeg lo. Jeg tror nesten ikke jeg smilte engang gjennom hele filmen. Og det ikke at jeg sitter sånn jeg skal være sur. Det bare at jeg liksom, jeg venter på å bli dratt inn og engasjert. Og så skjedde det bare absolutt aldri. Det skikkelig mange vitser som ikke noe kreative, ikke noe morsomme. Og de dras ut alt for langt. Flere vitser. Jeg skjønner veldig godt hva de prøver på, men det bare, det faller flatt da. Helt flatt. Det blant annet en vits med at en skal forklare en annen enn hvordan en mikrofongreie funker, og da sier en sånn, nå det lyd, nå det ikke lyd, nå det lyd, nå det ikke lyd, nå det lyd, nå det ikke lyd, og så mange ganger bare sånn å herregud, slutt, det ikke noe morsomt! Det litt kontekst her, men altså, jeg skjønner hva de prøvde på, lykkes ikke. Føles litt skjemt å kritisere så mye, men det her bare altså uinspirert og uinteressant. Det er de beste ordene jeg kom på, sorry. Utover det tekniske faktisk veldig bra, men det bare ikke nok til at det blir noe underholdende. For små barn, kanskje, jeg vet ikke. Hvis du kjenner til karakterer fra før, kanskje, jeg vet ikke. Men som en film du bare ser uten å vite noen ting, sorry ass. Skikkelig weak sauce. Og så må jeg bare nevne dubbinga. Oh my god! Halvparten av karakteret her sånn der ikke slutt med det der da, gjør det der da, og gjør sånn da, og du vi prater sånn her, fordi vi skurker, så alle må prate sånn, og det sånn her skurker prater, alle som slemme prater på den måten. Ja, alle prater sånn, åh, jeg var vondt i halsen, men altså, har de liksom skaffet to menn med mørke stemmer som prater alle de der mørke stemmene? Dubbings-Norge, skjerp dere! Herregud! Ok, score! 4 av 10 til Dschungelgjengen.
Ok, kommenter abonner og like eller dislike. Hva synes du om min jungel om jungeltilværelse her? Skal vi se nå. Åja. Se her. Her vet du. The Jungle Bunch er forresten den engelske, den amerikanske titelen er forresten The Jungle Bunch. The Jungle Bunch! Her vokste jeg opp. Vi pratet sånn.